Hei, og velkommen til Norskzonen. Jeg heter Annelen Takita. I dette videobloggenlegget skal jeg snakke om uttrykket å kaste perler for svin. La oss begynne med å først se på ordene i uttrykket. Når vi ser på uttrykket, så ser vi at vi har ordene perler og svin. Perler er små dyrebare kuler som dannes inn i muslinger. Det er noe vi får fra havet. Og de blir ofte sett på som edelstener, og de er verdifulle. Det viktigste her er da å huske at perler er verdifulle. Det andre ordet som jeg har markert i dette her, det er svin. Her er svin noe som er negativt. Årsaken er antageligvis at svin ikke bryr seg så veldig mye om noe er dyrt eller billig. Griser, som er det samme som svin, kan gjerne rulle seg i søle og gjørme. De bryr seg ikke så mye om det, så å gi dem masse dyre ting er liksom ikke noe poeng. Så uttrykket å kaste perler for svin betyr å gi noe verdifullt til noen som ikke setter pris på det. Og hvis vi skal tenke oss et eksempel fra hverdagen, da, så kan vi tenke oss at vi skal kjøpe en bursdagsgave til et lite barn, for eksempel en toåring. Og mange har sikkert opplevd at man går ut og kjøper en gave og tenker «Oi, den er kjempefin», og så gir man gaven til toåringen. Og toåringen blir jo kjempeglad, men ofte så er det jo pappesken som gaven kommer i, som blir mest interessant etter hvert, og det å leke med den. Og da står du der, da, så har du kjøpt en dyr gave, men så setter toåringen like mye pris på en pappeske. Og da å bruke penger på en dyr gave når man blir glad for noe som ikke er like dyrt, kan man sammenligne litt med som å kaste perler for svin. Kanskje ikke det beste uttrykket, med tanke på at det virker jo ut fra det uttrykket som om man er utakknemlig. Men en toåring er jo ikke utakknemlig, men det er likevel ikke verdien som blir verdsatt. Ja. I denne videoen så har jeg brukt skrifttyper fra Kimberly Gershwin Fonts, og illustrasjonene i videoen er hentet fra Educlips og Shutterstock. Hvis du er interessert i å høre forklaringer på flere norske uttrykk, ta gjerne en tur innom norskzonen.com eller følg med her på YouTube-kanalen til Norskzonen. Da ønsker jeg deg en riktig fin dag videre. Ha det bra!